ikke, så du jo, du taler jo en del, så du vet jo det, alt det her om liksom, hvis du har for mye notater og planlagt for mye, så mister du den impulsiviteten og den her flyten det. I det. Ja, det sant. Det ja da, og så det noe med, i løpet av samtalens løp, så kan det plutselig dukke opp ting som du vil snakke videre om, som du egentlig ikke hadde planlagt også. Ja. Det skjer jo det også. Så får, samtalen en helt annen vri. Ja. Eller retning på et vis. Ja. Det også litt, ja, ja. Jeg bare satt på opptak, ja, så vi bare kaster oss inn I det. Det greit. Men så var, du taler jo til folk veldig ofte, altså, legger du det opp som en slags sånn tenkt dialog I hodet ditt, at bare at publikum som da selvfølgelig ikke svarer, men hva forskjellen på liksom det, at det vi to sitter her og samtaler I dag, og det å tale til mennesker, og så det litt det samme mekanismen, eller må du tenke litt annerledes? Jeg tenker for så vidt ikke så mye annerledes. Det som viktig når jeg nå, og det blitt faktisk mer og mer viktig for meg, det at når jeg står og snakker til folk, holder tale, så jeg nok mye mer bevisst nå på å se for meg hvem det som sitter der fremfor meg. Sånn at jeg prøver å bli enda mer konkret, enda mer enkel og forståelig i budskapet mitt. Mm. Jeg nok jobber nok mye mer nå med å være enkel og konkret og forståelig. Hvordan forbereder man seg til å holde en gudstjeneste? Sånn, det 50-50 som noe fast på en måte du skal gjennom på rutine, eller som ting som skal være med I gudstjenesten, blandet med aktualiteter, eller ting du har lyst til å si, eller kanskje geografisk viktig og sånt. Altså, hvordan legger man opp disse tingene? Altså, utgangspunktet jo at en gudstjeneste har jo en liturgi, et skjema, et program, ikke sant, en rød tråd, som søndag etter søndag etter søndag. Og det jo noe med gjentagelsen og gjenkjennelsen, som jo utrolig viktig for de som kommer der. Ja. At ikke de blir helt overrasket hver gang. Men så det jo det som presten skal tale om, eller det presten sier, det jo blitt mer og mer viktig, synes jeg. For å nettopp få tilhørende til å gjenkjenne seg I det som blir sagt. Altså at jeg må bli enda mer bevisst på at jeg skal relatere det til folks liv. Og så har jeg gjennom mange år, jeg har holdt på med dette I over 30 år, av og til også invitert inn gjestetalere, og det har jo vært veldig spennende. Som for eksempel Rimi Hagen, eller Erna Solberg, eller Jonas Gahr Støre. De har alle vært I Vålerenga kirke når jeg var prest der. Og det jo også spennende, for da får du en stemme litt utenifra, som kan se både kirka og kirkas budskap også litt fra utsiden på et vis. Og da får du I gang en interessant samtale I etterkant om hva kirka skal være, hva slags rolle kirka skal ha, og hvilket budskap kirka skal fremføre I dag. Det må jo være ganske stor variasjon I hvordan prester utfører liksom dette her over det ganske land, sånn type med alt fra innlevelse til innhold til... Hva skiller, synes du, liksom en bra gjennomført gudstjeneste til, jeg skal ikke si dårlig gudstjeneste, men kanskje mindre bra gudstjeneste da? Altså, du vet, når du har holdt på med dette I over 30 år, så har du jo erfart en del, og du har møtt en del folk. Og vi må jo bare innrømme og si det at gudstjeneste stort sett veldig kjedelig. Det oppfattes veldig kjedelig for de som kommer der. For at det blir generisk og liksom du har... Ja, altså det en litt annen sfære, så å si, for folk, ikke sant? Og det er på et annet nivå, eller en annen plan, eller hva jeg skal kalle det for noe. Altså, det kjedelig. Og jeg opplevde mange ganger selv når jeg har vært til stede på gudstjeneste, at det ganske kjedelig. Og da tenker jeg, da må vi tenke I forhold til hvordan kan jeg, og jeg har en veldig enkel, hva skal jeg si, for noe visjon, for de som kommer til kirka på en gudstjeneste. At de skal ha hatt en god opplevelse av å være der.
Det er min eneste målsetting. Kan jeg gi dem en god opplevelse? Mm. Ok, da har vi kanskje oppnått noe. Og en god opplevelse kan være for eksempel mye sang og musikk. Det kan være det at jeg inviterer inn en gjestetaler som kan komme noen interessante innspill. Og det kan være at jeg som prest da er litt mer direkte i min tale eller i min kommunikasjon med menigheten. Altså det kan være mange sånne små ting som kan gjøre til en god opplevelse. Mm. Det minner meg om liksom en sånn dramaturg sa noe av det samme. Bare det var liksom handlet om skrive manus, bøker, historier. Mm. Og han skrev det at talentfulle eller de beste forfatterne, de skriver for å engasjere og begeistre sitt publikum, mens de som gjerne ikke kommer like langt og av ulike grunner har ofte en tendens til å fokusere veldig på å skal få fram en idé eller noe, en personlig standpunkt. Altså de går ut fra seg selv og så får folk like det eller ikke like, nesten, sånn, nesten som et kunstprosjekt. Da. Men så det rimer litt med det du sier her nå, altså, så på en måte det handler veldig mye om å begeistre publikum og engasjere dem og enn bare få fram på en, skal vi si, en idé eller et veldig sterkt poeng. Da. Ja, altså et annet ord som jeg liker veldig godt, det er ordet berøre. Ja, det er fint. Og det, ikke sant, jeg tenker at tro handler veldig mye om en slags kunstopplevelse. Mm. Ikke sant, du leser en bok, eller du ser på et kunstverk, eller du hører musikk, så blir du enten berørt eller ikke. Det kan være at vi ser det samme kunstverket, ikke sant? Du blir veldig berørt, jeg blir ikke berørt i det hele tatt. Og sånn er det også med troen. Sånn er det også med det religiøse. Enten så blir du berørt eller ikke. Og min oppgave som prest er jo å prøve å berøre folk. En av de flotteste filmene jeg vet om, det er jo Så som i himmelen. Om denne dirigenten som kommer hjem til Sverige og starter dette kirkekoret, ikke sant? Og han sier at hans eneste mål med musikken, det er å åpne menneskers hjerte, sier han. Mm. Musikken skal åpne menneskers hjerte. Og kan jeg som prest være med på det gjennom en gudstjeneste? Og åpne folks hjerter, berøre dem? Ja, men da har vi jo oppnådd veldig mye, tenker jeg. Ja, det tror jeg også. Men så til de du sa helt innledningsvis, altså hvem er det som, og du har gjort dette lenge, ser du både sånn tendenser i hvem som kommer til kirken og i gudstjeneste? Er det noe som er i endring der, positivt, negativt, rundt som oppslutning i selve kirkebesøket? Ikke da tenker jeg ikke på folkekirken eller gamle statskirken, men også det du ser, det prestene ser foran seg i salen, er det blir som min fordom da, vi publikum, eller de som går i kirken, eldre og eldre, eller er det en god mix av veldig mange forskjellige grupper? Du vet, det som overrasker meg litt, det er jo at fremdeles så døper jo veldig mange unge mennesker barna sine. Mm. Selv om alle piler når det gjelder den norske kirke går nedover, de gjør faktisk det. Det er dalende oppslutning om de fleste ting i kirka. Men allikevel så velger da kanskje 60-70% av de som får et barn, de velger å døpe barna sine. Og jeg spør dem jo om det. Hvorfor gjør dere det? Hvorfor kommer dere hit og skal døpe disse unga? Ja. Og det er jo veldig interessant, for da kan du få noen veldig spennende samtaler med disse unge folkene, for det er jo stort sett unge mennesker. Mange snakker om at det er tradisjon, ikke sant, og at foreldrene våre har holdt på med dette, og, men det er jo en del også som jo snakker om at troen er en viktig del av vår tradisjon og kultur også. Mm. Og jeg kan ikke gå inn og granske hjerter og nyre til folk. Jeg må jo ta folk på alvor når de kommer til meg og ber om en tjeneste. Og når da folk kommer, unge mennesker, og ber om å få døpt ungene sine, så tenker jeg, ja, men da ligger det noe mer bak. Mm. Det er ikke noe sånn bevisstløs handling. Det er faktisk noe de har tenkt igjennom, og jeg utfordrer dem på det også, til å tenke enda mer igjennom det. Hvorfor gjør man det man gjør? Mm. Og jeg vet jo ikke, sant? Det er jo mange som ber aftenbønn for unga sine. Det blir jo aldri registrert noe sted.
eller synliggjort noe sted. Mm. Men det en slags religiøs religiøsitet som ikke akkurat blir målt i det offentlige rom. Og det må jo vi ta på alvor. Mm. Hva synes du om det her, altså spesielt det tror jeg, altså det kanskje de unge, skal vi si da, 20-30-åringene da, liksom eksponent for det her, og dette bare mitt sånn syn utenifra. Og du sa det jo nettopp, og det vel mye sånn som også, skal vi si, alle har følt på, eller i hvert fall sett statistikk på, at liksom, det liksom synkende oppslutning rundt liksom, kirkebesøk, det en utmelding av gamle statskirken, eller folkekirken, så det heter nå, og så er det da, har liksom det norske kirket liksom, og havnet litt i en slags skvis, at for hvordan, liksom, hvordan blir mer relevant, hvordan få kirken liksom, tilbake en mer koblet på samfunnet, unge mennesker, hvordan bli mer synlig, eller hvordan berøre folk bedre, så er det sånn, går man da på en del sånn type, hva skal vi gjøre altså for å liksom få de unge tilbake til kirken, og så kommer det en del da, sånn kompromisser som for meg utenfra virker veldig pussy, sånn for eksempel at man i stedet for å si at hvis man skal gjøre da en dåp, et bryllup og den type ting i kirkerommet, altså i kirker og i kristelig regi, så er det også visse, man skal si, dogmer eller regler på at dette er sånn vi gjør det, og dette er liksom dette er liksom regelsettet, dette er sånn vi gjør det her. Men jeg opplever veldig sånn at kanskje ikke så mye til dåp, men spesielt liksom bryllup, at det veldig mange unge som da er veldig keen på å tilpasse seremoni og forhold rundt hva som passer dem best, at de egentlig bare har lyst til å låne det vakre kirkerommet til sin, skal vi si, store bryllupsforestilling, men var ikke så interessert i de kirker. Kan vi tone ned det kristelige budskapet bittelitt, og så kan vi synes det er veldig fin kirke og sånt, de liker rammen, men det er ikke nødvendigvis at de vil ha det kristelige innholdet, og det synes jeg, burde ikke kirken vært litt mer kompromissløst der, liksom sånn utenfra så tenker jeg sånn, vanner man ikke ut kristendommen bittelitt ved å tillate for mye modifikasjoner da, kanskje? Det var et langt spørsmål. Ja, det et langt spørsmål. Det jo en, det ser vi jo overalt i samfunnet, en individualisering, ikke sant? At det alle vil ha sin egne personlige vri på ting, og det som interessant, man ser det jo spesielt i forhold til begravelse, gravferd. Mhm. Hvor jo tidligere så bare fulgte stort sett de pårørende det som ble sagt fra presten og kirken, men nå jo mange pårørende etterlatte mye mer bevisste på hva de egentlig vil ha i seremonien, og være med å påvirke seremonien. Mm-hmm. Sånn at på et vis er det positivt, synes jeg, at de pårørende og folk, enten det er begravelse eller bryllup eller dåp, at de er med og vil gjerne påvirke og medvirke. Det er jo positivt. Definitivt. Det mener jeg, men det er klart at kirka har jo et budskap, kirka har en kjerne, så å si. Frank Rossavik i Aftenposten sier det jo egentlig ganske godt, han sier at kirka er blitt et SV med sakramentet. Og det er i grunnen veldig godt sagt. Mm. Fordi at kirka er jo blitt mer og mer politisk i den forstand at når biskopen nå uttaler seg, så snakker de om oljeboring og flyktninger og klima. Mm. Som om de er et lokallag av SV. Og da har vi jo mistet noe av kirkas og religionens særpreg. Det apolitiske særpreg, i hvert fall jeg til visst grad. Ja, altså, du vet, kirka skal være politisk. Jeg har lært mye av Desmond Tutu, som jo snakker mye om dette. At kirka må være politisk, men ikke partipolitisk. Mm-hmm. Men kirka er jo blitt mer og mer partipolitisk. Hva ligger sånn det altså typ at det mer venstrevridd slagside da, eller? Ja, men det er jo interessant at veldig fremtredende høyrefolk som Tina Bru og flere av disse i unge coming star i Høyre sier at de føler seg mer og mer fremmedgjort i kirken. Mm. Det synes jeg vi må ta på alvor. For da har jo kirken mistet noe av denne evnen og denne muligheten til å liksom heve seg over det partipolitiske. Mm. Ja, for jeg har måttet fundere mye over det, ikke sant? Desto eldre jeg blir, desto mer tenker jeg over hva er det jeg egentlig har holdt på med alle disse 30 årene. Mm-hmm. Og hva er det spesifikke som religion og det kristendommen handler om?
Og det klart det handler mye om verdier. Mm. Om, om hvilke verdier som må ligge i bunn, så å si. Men jeg tror det blir veldig farlig hvis kirken nå blir mer og mer konsentrert om sånne partipolitiske saker, som for eksempel oljeboring i nord. Jeg som prest har jo ikke forutsetning for å kunne mene noe om det som prest. Jeg kan si noe om det som enkeltmenneske, kan jeg ha noen mening om det. Men at kirken begynner å blande seg inn i sånne detaljspørsmål, mm. eller om vi skal ta inn 10.000 flyktninger eller 5.000 flyktninger, så var det jo en politiker som svarte, ja, hva vil du da, hva skal dette gå på bekostning av? Hvor vil du ta de pengene? Skal vi ta pengene fra kirken da? Mm. For dette vil jo koste mange milliarder kroner å ta inn 10.000 flyktninger. Er du da villig som prest og kirke til å redusere inntektene dine for å få det til? Så det bare viser jo hvor absurd det blir mm. hvis kirken går inn i sånne detaljpartipolitiske saker. Vi skal si noe om menneskeverd, og vi skal si noe om det som er vår tids store utfordring, og det er jo at mennesker ikke klarer å fikse livet sitt. Det som jo virkelig er det store problemet i dag, det er jo at mennesker sliter med rus, og de sliter med psykiske lidelser. Hvorfor gjør de det? Det må vi jo stille spørsmål om. Mm. Ikke om oljeboring eller klima. Selvfølgelig er det viktige spørsmål. Men dette er jo det kirken burde være opptatt av. Og det var jo det Jesus var opptatt av. Han var jo ingen politiker. Men han gikk jo inn i folks hverdag og løftet opp folk som jo på et eller annet vis sleit med livet sitt. Og jeg tenker, der har jo kirken en enorm viktig oppgave. Mm. Å jo gå inn og gi folk tilbake menneskeverdet. Er dette noe nytt at kirken har begynt å uttale seg politisk? Altså, jeg er jo 40, jeg kan ikke huske, og jeg har ikke fulgt det så nøye at jeg kan liksom erindre det så tydelig heller. Altså, det kan godt være at liksom, den norske kirken har vært mye mer politisk enn jeg har visst om, men altså, eller er det nytt av tiden det at prester og biskoper uttaler seg politisk mye, i mye større grad nå enn før? Er det noe som liksom har kommet med i de senere år? Ja, jeg oppfatter at dette er noe som har kommet i senere år. Det er klart det var en vekkelse, så å si, på 60-tallet, ikke sant, den såkalte 68-generasjonen, mm. som jo også påvirket kirken. Absolutt. Men kirken har jo for så vidt vært politisk, ikke sant, i forhold til abortkampen. Det var en politisk sak. I forhold til homofilispørsmålet, jeg vil jo si at det er også en politisk sak, knyttet til dette med partnerskapslov. Mm. Sånn at det har vært, men det er jo mer, det er jo mer teologiske spørsmål på sett og vis. Mm. Jeg tror at det er feil, rett og slett, at kirka blir mer og mer politisk i den forstanden at den blander seg inn i detaljspørsmål i det politiske landskapet. Jeg tror det er veldig feil. Og det er kanskje en sånn strategi som biskopene nå tenker for at de skal prøve å få folk tilbake til kirka. Mm. Men jeg tror at det er en feilslått strategi, jeg tror det. Ja, for du ser vel ikke noe økt kirkeoppslutning? Nei, tvert imot. Nei. Desto mer biskopene snakker om oljepolitikk og klimaspørsmål og flyktninger, så blir jo oppslutningen den bare går nedover. Jeg tror, som sagt, at det er de nære spørsmål, det som dreier seg om folks hverdagsliv, så å si, og sine personlige ting, det er jo det vi kan gå inn og si noe om, og gi folk livsmot og håp. Og jeg ser det jo i forbindelse med begravelser, jeg ser det jo når jeg møter folk i krise og konflikter. Det er jo der jeg har min virkelig viktige oppgave som prest. Mm. Og jeg ser at det er jo der jeg må bruke all min tid og kraft, det er jo i møte med enkeltmennesker som sliter med livet sitt, som er bunnløse i sin sorg, eller sitter i konflikter eller samlivsspørsmål, ikke sant? Det er jo der vi har vår oppgave, tenker jeg. Det er litt, jeg har jo alltid sett på liksom, som kirken som noe, et sted hvor liksom, er det noe jeg kan liksom vite at det er konservativt og som bygger på gamle verdier og mye historie og som skal,
som ikke forventer skal endre seg i veldig stor grad i takt med samfunnet, så har jeg alltid tenkt at det er liksom religiøse institusjoner og kirken spesielt, men det er akkurat som akkurat den konservative biten av kirken, jeg vet ikke, akkurat som om det er mest her i om det er hele Vesten eller hva det er, om det er bare den protestantiske delen av kristendommen som har blitt mye mer liberal og prøver å følge samfunnets takt og normer mye mer enn å på en måte holde tilbake på det konservative og være litt mer som verdikonservativ da, enn andre. Jeg vet, det virker for meg som andre grener av kristendommen og andre religioner også er mye mer, skal vi si, tro mot sitt eget, skal vi si, historie og system i større grad enn kanskje at, jeg vet ikke om dette er sånn, om det er den protestantiske kirken, eller om det bare er liksom i Skandinavia, Nord-Europa, jeg vet ikke, men i hvert fall det virker som at den, i hvert fall hvis vi tar utgangspunkt i den norske kirken, så er det veldig mye mer, fremstår skal prøve å være mye mer dynamisk, tidsriktig kirke, og jeg bare liksom sett utenifra, hvor lurt er egentlig det da? Ja, det er vanskelige spørsmål, men du må altså ikke glemme at en del av disse andre religiøse retningene, du har for eksempel den katolske kirke. Mm. Du har islam. Både innenfor katolisismen og islam har du et veldig sterkt pliktelement. Ikke sant? Altså at de rett og slett må gjøre ting. De er forpliktet til det. Troen forplikter dem på en helt annen måte. Mm. Jeg vet ikke om det nødvendigvis er så bra, det der at du skal gjøre ting, eller at du må gjøre ting. For da kan det jo fort bare bli en vane det også, eller et ritual du gjør, uten at det får noen dypere mening. Sånn at jeg vet ikke om det er veien å gå, det der, å gå tilbake til det der pliktgreiene. Tvangen, så å si, med det religiøse som jo veldig mange forskjellige retninger har elementer i seg av. Jeg vet ikke om det er veien å gå. Jeg tenker nå at vi må begynne å spørre folk hva de ønsker og hva de forventer av kirka si. Det har vi jo vært veldig dårlige til. Nå skal det jo velges ny biskop, for eksempel oppe i Hamar. Mm. Og jeg foreslår at den nye biskopen, det første den biskopen må gjøre, det er jo å invitere til folkemøter rundt i distriktene. For å høre med folk, hva er det de egentlig ønsker av kirka si? Hva er det de forventer av kirka si? Hva slags rolle skal kirka ha? Kanskje vi skal begynne deretter å spørre folk hva de vil med kirka si, og hva de ønsker, og hvilke forventninger de har. Akkurat som jeg gjør når folk kommer og skal døpe ungene sine, så spør jeg dem, hvorfor gjør dere dette? Hva vil dere med dette? Hva ønsker dere av kirka? Er det noe som er uhørt det blant dine kolleger, å faktisk gå ut og gjøre den jobben? Er det sånn, nei, altså, det trenger vi ikke. Vi vet jo hva de vil ha. Jeg tror at veldig mye går på sånn gammel vane. Ikke sant? Kirka er en gammel tradisjon, ja. Hvor det liksom, det holdt, sånn har vi holdt på her i 100 år, sånn skal vi fortsette i 100 år til. Man orker ikke, man gidder ikke tenke noe nytt eller være kreative. Selvfølgelig skjer det mye positivt i kirka. Det er masse kule prester, og det er mye flott ungdomsarbeid som skjer, men i det store hele, så er det som jeg sa i sted, det er ganske kjedelig. Og derfor må vi på et eller annet vis spørre folk, hva er det de ønsker? Det er jeg enig i. Jeg tenker sånn, den robustheten som du sa, du nevnte jo katolisismen, islam, sikkert andre, veldig mange andre store religioner, og det for eksempel sånn ortodoxe kirken også. Det jeg tenker med de er at det er svært få endringer, og de få endringene som finner grunn er kanskje rundt liksom sånne ting som rundt homofili. Utover det så virker det som det er veldig sånn at sånn har vi gjort det i hundrevis av år, og det skal vi gjøre de neste 100 årene også. Og om det er litt av den robustheten at folk også ser at religionen er det den er, kjøp den for det den er, og vær med på det, eller finn på noe annet. Altså det er litt sånn, for å være en ikke-religiøs person selv, så tenker jeg jo at, liksom, at religioner som endrer på seg fort, vil jeg tenke liksom på at det er versus de som
har en mye med sånn sterkere robusthet rundt seg, og veldig mye tydeligere på at dette her selv om vi lever i 2022 nå, så skal vi ikke gjøre ting annerledes enn vi gjorde før, fordi nåtid er ikke viktigere enn på en måte den lange arken da. Så det er jo sånn, kanskje det som også har gjort at veldig mange de andre sånn, den ortodokse kirken har jo vokst veldig i spesielt kanskje Østeuropa og Sydeuropa, så vidt jeg har skjønt på tall og sånt, og at det, sånn, det er noe med den det å holde veldig hardt og fast i det gamle, men kanskje modernisere på noen veldig, veldig få ekstreme punkter da. Ikke, altså det virker som å være kanskje at folk oppfatter det som jeg kommer ikke på ordet, men skal vi si mer solid, mer levedyktig, mer robust med tanke på fremtiden, at religionen er veldig like seg selv og er veldig tro til seg selv da. Men du må jo ikke glemme at religion er makt. Religion har utøvd makt gjennom historien. Og var det noe Jesus virkelig var i opprør mot, så var det makten. De sterkeste historiene i Bibelen om Jesus handler jo om hans møte med religiøse makten, med farisere, med skriftlærde, med presteskap. Han var i konstant opprør mot dem. Fordi han så at den religiøse makten er jo med på å undertrykke folk. Den holder jo folk nede. Og det er jo det vi ser gjennom historien, den katolske kirke. Man kan si mye positivt om den, om den religiøse opplevelsen. Mange søker til katolisismen også i dag, fordi at den appellerer til sansene våre, ikke sant, følelsene våre. Men du, verden, hvis man ser historisk på det, den har jo vært en maktkirke deluxe, som har utøvd så mye makt. Tenk bare på i Sør-Amerika, hvordan den har stått sammen med generalene. Fascistene, ikke sant? Altså, sånn at en må hele tiden ikke miste det for synet at religion handler i veldig stor grad om makt, og makt handler jo om kontroll over folk. Og jeg er ikke interessert i en religion som kontrollerer folk og har makt over folk, men jeg er interessert i en religion som kan frigjøre folk. Og derfor er jo Jesu budskap for meg et frigjøringsbudskap. Vi skal frigjøres fra alt det som undertrykker oss, fra alt det som er destruktivt. Det var budskapet. Så enkelt var budskapet. Jeg tenker at der har jo kirken en kjempeoppgave også i dag. Hvor er makten i dag? Hvor skjer maktovergrep i dag? Synes du det er pussig at for eksempel Norske Kirke, eller at kristne generelt er veldig mye mer opptatt av de skal si, politiske spørsmålene og flyktninger og menneskerettigheter enn for eksempel dette her med kristne som forfølges over hele verden nå, som er en av de mest forfulgte gruppene, spesielt i steder hvor kristne er minoriteter, så uten at jeg kan nok om det, bare at jeg har fått med meg at det er et økende problem, spesielt i Midtøsten og sånne type steder. Altså, mangler det litt sånn eller er det liksom angst for å vise veldig sånn kristen solidaritet innenfor kristendommen, at de kristne tar vare på de kristne og prioriterer de kristne, at det, man er redd for at det skal bli en litt sånn kolonialistisk gammel ting, at man at kristendommen skal liksom skal bry seg om alle, ikke bare de kristne. Er det blitt nesten sånn tabu da? Det er interessant, fordi at hvis man ser nettopp i Midtøsten, så er, hvor jo var kristendommens utgangspunkt, så ser man jo at de kristne blir forfulgt. De blir færre og færre, rett og slett. De rømmer jo fra sine opprinnelige landområder. Og jeg har jo de siste årene engasjert meg jo en del i dette med religionsdialog, og ikke minst forhold mellom islam og kristendom. Og vi ser det jo at i en del av disse landene som jo, hvor jo islam er en veldig dominerende faktor, så har jo de kristne veldig dårlige kår. De blir fortrengt, og de blir diskriminert. Og jeg synes jo det er veldig rart at dette er et punkt hvor biskopene og kirken vår egentlig er ganske tause.
Man tør ikke gå inn. Og jeg har jo erfart det selv de siste årene, når jeg har engasjert meg i denne debatten mellom kristendom og islam, hvor utrolig sensitive disse spørsmålene er. Og hvor jeg er blitt ganske marginalisert på sett og vis, fordi at det er ikke... Det er liksom ikke... Skal ikke snakke om det? Man skal ikke snakke om det, og hvis man er i det hele tatt litt kritisk, så er man islamofob, man er rasist nesten, ikke sant? Ja. Og det er veldig dramatisk, fordi at jeg tenker at dette handler ikke om rasisme eller å være fobisk mot noe, men det handler faktisk om det som har vært min greie i over 30 år, nettopp makt. Hvordan religion utøver makt over folk. Og jeg har jo brukt hele min prestetjeneste i å påpeke hvordan kirken har drevet med maktovergrep overfor sine medlemmer. Overfor homofile, overfor mennesker som har mislykket i livet sitt samlivsmessig. Overfor tatere, overfor mennesker som virkelig har vært og falt utenfor. Jeg har jo vært en tydelig stemme over for at her må kirken så å si gjøre bot. Her må kirken be om unnskyldning, rett og slett. Og da tenker jeg at mitt samme engasjement for å gå imot kirkens maktovergrep, må vi jo også kunne si overfor andre religioner. Men det er et tabu. Jeg har virkelig erfart det selv de siste årene at dette er så sensitive spørsmål at det overrasker meg at ikke flere ser det. Tror du mye handler om redsel blandet med liksom feighet? Fordi hvis man begynner å ta tak i disse betente tingene her, så kan det både liksom få yrkesmessige konsekvenser, og det kan også få liksom personlige konsekvenser. Hvis du borrer langt ned i tematikken der, så blir du veldig medieeksponert, og du må svare for deg, kommer inn i debatter, og så blir man som en livredd for å bli stemplet for et eller annet, og det er en sånn... De fleste orker ikke å ta kostnad med det, og da tenker de, da kjører vi heller bare på, liksom, på den trygge siden i stedet, og så kan man gå hjem og spise middag. Ja, det er i hvert fall et tankekors, at når man ser at både ytringsfriheten trues, religionsfriheten trues, menneskerettigheter trues, menneskeverdet trues, da er det jo veldig rart at kirkens ledelse da forholder seg ganske tause. Når de er så aktive på andre områder. Ja, på oljeboring. Det er så mange spørsmål der ute som er relevante, og så begynner man å snakke om ting. Og jeg lurer på liksom, hva tanken bak det, liksom det stedet, altså bare sånn, å snakke om ting som ikke har nesten ikke har noe indirekte med kirken å gjøre engang, og kristendom, så må man skjønne at folk må grave seg over hvorfor skal kirken eller prester eller biskoper mene noe om det her? Er det at man liksom setter seg på andre siden også, på mottakersiden også? Hvor, er det dette liksom folk forventer liksom, eller synes det er interessant, og kommer til å liksom applaudere at man tar et standpunkt og så videre? Jeg tror ikke det er forventet liksom, at alle disse her partene her skal liksom ha en mening om disse tingene. Jeg tror ikke noen vanlige folk som går i kirken forventer at liksom, du som prest, eller du som biskop, eller kirken som organisasjon, så skal ha liksom en sterk mening om alle de aktuelle tingene som skjer. Da. Det tror jeg ikke. Nei, det er håpløst. Altså, hvis jeg skulle hadde så veldig engasjement for oljeboing eller klimaspørsmål, ja, men da ja, må jeg da velge noe helt annet, en helt annen arena, tenker jeg. Da må jeg gå inn i politikken, da. Ja. Det var en dansk kollega av meg som sa at alle disse sakene som nå skjer i Europa, alle disse terrorangrepene som jo har vært mot ytringsfriheten i Europa, at det er ikke bare liksom en kamp om ytringsfriheten, men det er, hun sier rett ut at det er en religionskamp. At mange av disse terroraksjonene er faktisk et angrep også mot vår kultur, altså den kristne, humanistiske kultur. Mm. Og det er ganske interessant å se det fra den siden, at dette er noe mer enn bare politiske spørsmål. Det handler om også religion. Og at det er et angrep, så å si, på
ja, vår kristne humanistiske tradisjon og kultur. Jeg synes det er interessant. Dette bringer oss over på sånn det toleransebiten, synes jeg også er veldig interessant, fordi jeg opplever så mange av de sterkeste religioner ut omkring verdensreligioner som ekstremt intolerante. Og jeg har jo også sånn, snakket flere ganger om intoleranse på helt andre områder i podcasten her, at det er jo gjerne de intolerante som i det lange løpet gjerne vinner fram med sitt ståsted, sin mening eller sitt krav, da. Fordi de tolerante kan gjerne akseptere det intolerante sitt krav, fordi for dem er det i toleransens navn, da. Men så er det jo hvor det store, kanskje litt halvfilosofiske spørsmålet er, hvor mye skal de tolerante tolerere det intolerante? Så altså, det er jo og det er jo uten tvil om at protestantiske kirken, norske kirken og den kristendommen som jeg kjenner til er jo for meg virker veldig tolerant og blir bare mer og mer og mer tolerant. Og det må jo komme til en viss grense der. Hvor lurt er egentlig det? Og det er som bare ser vel som hva de religionene som vokser på verdensbasis er jo gjerne også, altså type intolerante slaget, at kanskje også den tolerante kirken også burde finne seg en sånn, altså vite sin grense på hvor, er det, hvor langt strekker man toleransestrikken da? Ja, men igjen, jeg tenker at kirken må gå tilbake til det som er basisen, det som er kjernen, og det er Jesus. Det er historien om Jesus. Hva var det han gjorde? Hva var det han snakket om? Hva var det han sto for? Og de historiene som er bevart om Jesus er jo utrolig enkle. Det er jo de mest enkle historiene som finnes. Om barmhjertighet, om nestekjærlighet, om det å se mennesker som faller utenfor. For eksempel det å ta inn barn av kvinner inn i fellesskapet, det var jo helt uhørt på Jesu tid. Han gjorde jo det. Han stilte barnet frem for de voksne og sa at dere har mye å lære av dette barnet. Han tok kvinnen inn. Det var til og med kvinnelige disipler i Jesu nærvær. Det var jo revolusjonerende i hans samtid. Disse enkle tingene om å se mennesker, om å løfte mennesker opp som har falt, om å gi mennesker så å si livsmotet tilbake, håpet tilbake, det var det enkle budskapet Jesus sto for. De få årene, kanskje tre årene han gikk rundt på jorda og formidlet et budskap og fikk med seg disipler på sin lille tur i det gamle Palestina. Dette var budskapet hans. Det var det han snakket om. Det var det han gjorde. Han tok inn hos tollere, han tok inn hos syndere, han tok inn hos prostituerte. Altså, mennesker som på alle, på sett og vis, falt utenfor normen. De var det jo Jesus tok inn i fellesskapet. Det er der vi må begynne, tror jeg. Det er der vi må gå, vi må finne tilbake til det som er selve fundamentet i kirkens budskap. Jeg tror det er litt pussig at for eksempel med dette med kristendom versus islam, for eksempel, at tilbake til den toleranse-ting, at det er veldig sånn at det er nesten man kapper som internt i kirka, eller og i hvert fall utad sånn type hvor det finnes ikke noen grenser for hvor velkommen liksom andre religioner er, og hvor velkommen man ønsker islam, og at islam er en vakker religion, og liksom veldig sånn historisk sett så har jo liksom religionen vært liksom på en måte, skal vi si, på vikende front, altså vært konkurrerende religioner som overkjører hverandre i størst mulig grad, hvor det er bare plass til én. Men det er ganske pussig tid nå, hvor for eksempel, det finnes nesten ingen prester, nesten ingen biskoper, noen i kirken som snakker et vondt ord om islam i det hele tatt, som tolererer, det tror jeg folk ville synes vært interessant, er at for eksempel, kirken og prester og biskoper tolererer og aksepterer andre religioner, men går inn i materien og sier for eksempel, vi tolererer at det er religionsfrihet, men vi tolererer for eksempel ikke kvinnesynet i islam, synes vi ingenting om, og disse tingene her er det vi som synes er negative sider med disse og disse religionene, og det er som rett og slett mer det har vært veldig forfriskende med en religiøs debatt da, mellom de forskjellige religionene og representantene, men nå er det sånn, man inviterer seg hverandre inn i hverandres rom og liksom
stryker hverandre nesten liksom medhårs, at liksom det veldig lite friksjon da, det veldig sånn, ingen som tør liksom å ta tak liksom, liksom tenkte det sånn skikkelig knallet religiøse diskusjon, det har vært superinteressant, altså hvis man kunne gjort det liksom under ordnede omstendigheter da. Det er jo interessant at det er den norske kirke som var med å etablere islamsk råd i Norge. Yes. Det er ganske interessant. Det er ganske pussig å tenke på. Veldig interessant. Og jeg har jo etterlyst, nå har jo islamsk råd og norske kirke hatt såkalt religiøs dialog i nesten 30 år. De har sittet på et eller annet bakrom og diskutert. Og hva er det de diskuterer? Nei, det er det jeg har spurt om. Jeg har jo etterlyst det. Ja. Hva har de holdt på med disse snart 30 årene? Så sier de litt, jo, det har vært harde diskusjoner. Ja, men hva har dere diskutert? Hva er det dere holdt på med i 25 år, 30 år? Og hvorfor får ikke vi lov til å høre på det her? Helt riktig. Jeg har etterlyst det. Men jeg får jo ikke svar. Nei. Jeg får jo ikke svar. Hvem som har disse dialogene da? Er det sånn biskopnivå? Det er jo folk, det er jo folk innenfor kirkens ledelse. Ja. Og jeg har spurt, men jeg får altså ikke svar på hva de har holdt på med i snart 30 år. Og det er jo interessant. Men det viser jo det som også du nå sier, at det er en slags sånn misforstått nesten slinisme eller toleranse som går ut på at man skal liksom ikke krenke folk. Det er det man er så redd for. Ja. Dette krenkegreiene, at man skal krenke eller såre mennesker. Men når mennesker har en ideologi som går ut på å diskriminere andre mennesker, så tenker jeg, da må vi jo si fra. Vi må jo være tydelige overfor det. Jeg prøvde jo nå litt tidligere i år å starte en debatt nettopp om kvinnesynet i islam. For islam og islamske lovskoler er jo helt tydelige på at det er store forskjeller. At en kvinne, muslimsk kvinne, kan ikke gifte seg med en kristen mann. Men det kan altså en muslimsk mann, han kan gifte seg med en kristen kvinne. Hvorfor er det sånn? Jeg har spurt om hvorfor arverettigheter, hvorfor skilsmisserettigheter er så forskjellige mellom menn og kvinner innenfor islam. Jeg prøvde jo å starte en debatt om det, jeg prøvde å stille noen enkle spørsmål, men da fikk jeg durabelig kjeft tilbake. Men, da var jeg en sånn gammel, middelaldrende mann som bare, ja, patriarkatets liksom, altså jeg fikk alt mot meg, ja. Uten å få svar på de helt enkle spørsmål som jeg stilte. Men hvem fikk du motstand fra? Var det... Ja, det var jo fra alle hold. Ja. Fra kirken, fra politikere. Og da får du med en gang det stempelet på deg at du liksom, nei, du er litt sånn vanskelig og du stiller litt for kritiske spørsmål. Og da blir du marginalisert. Det er ganske interessant. Fordi at jeg stiller akkurat de samme spørsmålene som jeg har stilt overfor kristendommen, stiller jeg til islam. Og det ser du jo ikke, at det er akkurat de samme spørsmålene jeg har stilt. Men fordi at jeg stiller det til islam, eller til muslimske menigheter, så får jeg et helt annet stempel på meg. Mens har jeg gjort det i kirkens navn, og opp gjennom kirkens tjeneste, ja, men da ble jeg jo sett på som en frigjør, og ja, du er nytenken, og du... er radikal, ikke sant, og du er liberal og alt det greiene der, som jo egentlig er noen honnørord da, for de som tenker at ja, men dette er bra. Og det er jo noe spesielt med den politiske venstreside spesielt. Og jeg har jo stemt venstresiden selv, jeg ser ikke noe, jeg ser mange gode verdier der, jeg. Men den politiske venstresiden har jo vært veldig aggressiv overfor kirka og kristendommen opp gjennom historien, og med rette. Kirkens kvinnesyn og kirkens syn overfor homofile. Men det er jo påfallende at den politiske venstreside er helt tause når det gjelder for eksempel islams syn på både homofili og kvinnesyn. Da er de jo helt borte. Altså, de sier jo ingenting. Jeg tror det er ikke det. Det er at man er redde og man blir feige, og det er en høyere risk, rett og slett. Altså, du ser komikere, så det er jo KLM og liksom på en måte hvor mye man harselert med kirker og prester, og hvor liksom indignert liksom, også kirken og prester ble av liksom den humoren, men at det var en samfunnsdynamikk der som fungerte på sett og vis, at man pushet grenser og gikk noen gang tråkket over. Men det er jo komikere som selv sier at jeg orker ikke å tøyse med muslimer og islam, fordi jeg har ikke lyst til å dø. Det
Altså det, og det jo det jo litt sånn bunnklangen her da. Altså sånn at det er den frykten for at liksom som man har sett, som man vet kan skje, at på en måte det er så betent at liksom det er ikke verdt det å begynne å liksom det er ikke jeg som trenger å påpeke disse tingene. Alle vet jo, men hvorfor skal jeg liksom ta den rollen med å liksom, og den risken med å gå ut med det? Man sitter liksom, alle sitter og venter litt på liksom at man skal snakke om de betente tingene, fordi det er liksom alt fra disse her sosiale merkelappene til ren og skjær frykt, at hvis du snakker for hardt om Koran eller Mohammed eller et eller annet sånt, så kan det være virkelig personlig ubehag ut og går, da. Ja, jeg synes jo dette er et kjempeproblem. Virkelig, vi som lever i et demokrati, og vi som er så opptatt av å forsvare både menneskerettigheter og ytringsfrihet, så er det jo et kjempeproblem at en religion, så å si, legger lokk på den frie samtalen og de frie ytringene. Det synes jeg er et stort tankekors. En sterk kirke, den norske kirke, som en sånn unison, som et samlet hus, ville jo vært i en sånn posisjon til å liksom kunne faktisk prøve og så ta opp disse temaene, kritisere, kjøre debatter, innenfor et sånt religiøst rammeverk. Da, for eksempel, hva er det som Jehovas vittner, altså Smiths venner, og sånn, den kritikken også kan gå begge veier. Til islam er jo sikkert mange ting de kunne ta kirken på, som på en måte er sånn inkonsekvent, og på en måte, som også har vært interessant å få debattert, men altså, den sterke parten av majoriteten er jo, liksom, og de med desidert mest midler og ressurser, er jo den norske kirke, som da burde kanskje ha ansvaret for liksom, å åpne dette debattmarkedet, eller liksom, den her kanskje ta et ansvar der da, rett og slett for å gjøre liksom både religion som samtalen er mye mer interessant, og at liksom det kan også være med på å fornye kirken rett og slett gjennom den aktiviteten da, enn bare liksom alle de tingene vi har vært inne på. Ja, jeg synes jo selv at det er utrolig spennende med all teologisk debatt. Alt som handler om teologi og alt som handler om trospørsmål er jo utrolig viktig å debattere. Utfordringer, problemet med islam er for så vidt at det er noe mer enn en religion. Det er en politisk ideologi samtidig. Altså vi glemmer det at Muhammed var en religiøs leder. Han startet som en religiøs leder. Men han ble jo etter hvert mer og mer en politisk leder. En krigsherre til og med. Han drev med krigføring. La jo landområdet under seg, og var en politisk leder. Og på den måten så er hele forholdet mellom kristendom og islam ganske komplisert, fordi at det er ikke bare et religiøst spørsmål om du tror eller ikke tror på Gud, men dette handler om en detaljregulering av hele samfunnslivet. Om økonomi, politikk, ekteskap. Hele livet er jo regulert gjennom islamske tradisjoner og lover. Og det er det jo veldig få som egentlig tør si høyt, og som i det hele tatt tør gå inn i debatten om. Politikerne våre snakker jo om islam som om det er en religion på linje med kristendommen, eller buddhisme, eller hinduisme, eller jødedom. Mm. Men det er så mye mer. Det er en ideologi, det er et styringssett, så å si. Det ser man jo overalt, hvor islam har en dominerende faktor, så ser man at det er en ideologi, et samfunnsstyringssett, som detaljregulerer hele samfunnet. Men den diskusjonen vil man jo heller ikke ta. Så det er noe ved hele situasjonen som jeg synes er ganske frustrerende, ved at når man da prøver å starte en debatt, eller prøver å starte en samtale, så blir man bare hugget ned, avfeid. Og det er jo et tankekors. Kan dette her altså være i sammenheng med, som flere også påpeker, altså kan det også her følgende ting være noe som kan røske litt tak i, jeg skulle si alle
trossamfunn, det her med statsstøtte er jo veldig interessant, fordi jeg tror jeg fant ut at 2,8 milliarder kroner I året går til tros- og livssamfunn. Norske kirke får 2,3 milliarder, de andre får 425 millioner. Jeg er litt usikker på de tallene for en par år tilbake I tid. Og det her jo store summer, og det jo også sånn at, får du korrigere meg hvis jeg tar feil, men jeg tror at selv om den norske kirke da har et synkende antall medlemmer, at man mister medlemmer for hvert år som går, så får man også, vil jeg si at man får mer, altså det summen per medlem vil bli økt, fordi man har færre medlemmer, men samme summen, så summen per medlem økt, og det vil si altså, det lager også et utgangspunkt for de andre trossamfunnene, at de da får mer penger siden den norske kirke får mer penger per medlem. Og dermed da, at hvis folk for eksempel melder seg ut av folkekirken, så tenker man da, da det bedre at kanskje de pengene går til noe annet, men de gjør jo ikke det. Det bare blir I den her troslivssynspotten. Og da et spørsmål på at hva ville skjedd med de forskjellige trossamfunnene og kirken inkludert hvis man tok vekk eller halverte eller bygde ned statsstøtten, at det liksom måtte drives på andre typer måter, ville det også satt I gang et, skal vi si, mye mer aktivt misjoneringsarbeid utad enn nå som man bare kan egentlig holde seg inne I sine lukkede rom og styre på som alltid gjort, for den statsstøtten det jo altså en, du ser på alle typer systemer også, det jo en hvilepute på sett og vis at du kan, pengene kommer og du trenger ikke å bekymre. Nå blir nok den pengesekken mindre og det ser vi jo overalt I samfunnet at alle etater, organisasjoner og direktorater og departementer må jo effektivisere, rasjonalisere. Og det må også kirken gjøre. Kirken kan ikke drive på som vi har gjort I 100 år, de siste 100 årene. Vi nødt til å effektivisere, rasjonalisere vi også. Utfordringen med denne statsstøtten til kirka er jo at veldig mye av dette dreier seg om kulturhistoriske bygg, altså kirkebyggene våre. Gravplassene som jo driftes I dag. Og det jo en del av vår felles historie, tusenårig historie I Norge. Og det vil jo, spørsmålet jo, skal vi bevare alle disse kulturhistoriske byggene? Skal vi bevare alle disse gravplassene som vi gjør I dag? Det er jo det som koster mye penger. Mm. Derfor så vi det ikke personalet I kirken, men det er jo driften av denne kulturarven, så å si. Mm. Og det jo et politisk spørsmål det også. Skal vi ha disse bygningene? Skal vi la de stå for fall, eller skal vi bare bygge dem ned? Eller, hva skal vi med dem? Stavkirkene, for eksempel. Vi har, det vel en 28 stavkirke igjen I Norge, som virkelig kulturhistoriske bygg. Mm. Skal vi bevare dem, eller skal vi bare la dem råtne på rot, liksom? Så det er jo et spørsmål om hele vår kulturhistorie også, som du nå stiller spørsmål om det. Om vi skal bruke penger på. Men det viktigste jo innholdet at skal kirka overleve, så vi jo nødt til å også ha et budskap som kan nå folk. Mm. Vi driver jo ikke museum. Kirka jo ikke et museum, men det jo et levende hus. Og da spørsmålet Hva budskapet? Det jo det vi må diskutere, det jo det vi må finpusse, så å si. Og igjen, jeg tror vi må gå tilbake til det som selve utgangspunktet. Mm. Det som basisen, historien om Jesus, så enkelt. Du tror ikke på en sånn diversifisering, at man kan da sette og si, dette her viktige ting, kulturhistoriske ting vi skal bevare, altså typ alle tingene du ramset opp I sted, men at man da diversifiserer den støtten til liksom, skal vi si, til de store stavkirken, til de store tingene som vi ønsker å bevare, versus det her med for eksempel drift, ansatte lønn og det type, som også driver veldig av de ekstremt mange små og mellomstore sånn, trossamfunnet rundt, som også bare lever på statsstøtte etter antall medlemmer har. Altså, hvorfor skal det offentlige gi støtte til alle disse
forskjellige trossamfunnene, og kunne da også kirken i samme slengen her, altså bli finansiert på en annen måte, hvis vi da diversifiserer bort disse... Jeg tror folk flest er ganske sånn, ta vare på alt som er av norsk historie, kultur og historisk historie, tror jeg de fleste er sånn, det er viktig å ta vare på, men hvor mye penger skal man gå inn til liksom å drive tros- og livssamfunn? Det, der tror jeg det er mye mer åpent spørsmål, som jeg tror veldig mange stiller et stort spørsmålstegn på, at det, om det er riktig da. Det er jo en villet politisk politikk det også, og den er jo veldig demokratisk, og nesten sånn sosialdemokratisk, fordi at når man da har hatt en statskirke som har fått disse privilegiene og fått statsstøtte gjennom mange år, så har man samtidig tenkt, ja, men da må alle de som ikke tilhører statskirken få de samme vilkårene. Så egentlig er det veldig demokratisk. Ja. Det er jo det, at det er jo en fantastisk ordning egentlig, at uansett hva slags livssyn du tror på eller tilhører, så skal du få de samme økonomiske rettighetene som statskirken har. Så sånn sett er jeg enig i det, at det er jo et demokratisk, veldig åpent system. Men det kan, altså, det er klart at det kan bli en sånn sovepute også, at det går litt ut over det personlige engasjementet, eller ja, i det hele tatt entusiasmen, så å si. At penger kan være med på, så å si, dope oss ned også litt. Men jeg har tro på den modellen, at uansett hva slags livssyn man tror på eller tilhører, så må man jo få de samme økonomiske rettighetene. Og det er en politisk, som sagt, villet politikk. Og det er også en politisk villet politikk at man skal ha en tro- og livssynsmangfold i Norge. Det vil man jo ha fra politikernes side, og man legger til rette for det. Noe annet er jo om man har viktige kontrollmekanismer. Det er en annen spørsmål. Det er jo helt umulig, hvor mange som tror, er det ikke over 800 sånne, og det er jo liksom å holde kontroll i, bare liksom selv i de store, hva er det liksom... Det er jo mange retningsrunder dette med støtte, at det skal, at det, altså det finnes også sånn klausul at man kan ta vekk støtten hvis på en måte ikke visse kriterier oppfylles, som er jo litt, jeg husker ikke hva det er, om det er mye sånn menneskeverd, likestilling, den type ting, men de tingene her blir jo ikke fulgt opp. Når liksom har hørt om noen sånn trossamfunn, du skal gjennom ganske mye medieskandaler før et sånt, før noe mister statsstøtten sin, og det skal veldig, veldig mye til, og det er sånn, hvem har liksom staten kapasitet å gå gjennom 700-800 lukkede trossamfunn for å finne ut hvordan de drifter. Nei, det er jo en håpløs oppgave, og det er jo, sånn, det er jo mye lettere da. Sånn, ja, det som er enkelt er jo å demokratisere det og si sånn, ok, men dette er det den gamle statskirke, folkekirken for, og da gjør vi det likt for alle de andre basert på medlemmer, men det er det enkle. Og så er det vanskelig å fjerne det igjen, fordi da er det jo hvem er som vil gå til valg på å fjerne støtte til trossamfunn og den type ting. Det er jo en fryktelig liten gevinst, og veldig lite å hente oss for mange partier, og så er det da å få fjernet dette her er jo komplett nesten umulig, men altså, det hadde jo kanskje vært mange mener jo at religion er jo en privatsak, og så liksom, hvorfor skal det offentlige, hvorfor skal skattebetalerne liksom støtte det trossamfunnet og det livssynssamfunnet som er liksom spredt rundt omkring i Norge, som vi også vi hører sånn veldig hermetiske, lukkede samfunn, så vi alle har jo noen familie eller venner på bygda som vet hvordan enkelt, liksom, skal vi si, ekstreme kristne samfunn også har operert opp i målene med grusomme skjebne. Så det er jo sånn, burde man ikke, ikke noe inni deg som sier at vi burde liksom røske litt tak i den finansieringen av trossamfunn generelt, og da også kanskje kirken, hvis vi da setter bort de kulturhistoriske aspektene da. Det er vel ikke så veldig lenge siden at det var en sak oppe i media nå, hvor jo statsforvalteren i Oslo gikk ut mot Jehovas vittne og statsstøtten der. Hvor de gikk inn i og sa at denne statsstøtten må reduseres eller tas bort på grunn av et eller annet som skjedde der. En eller annen greie, jeg husker ikke hva det var, men det har jo skjedd at staten har gått inn og regulert dette. Men du må huske på, religionsfriheten er en veldig viktig del av menneskerettighetene. Og veldig mange dommer også i norsk rettsvesen
blir jo nesten umulig det blir nesten umulig å dømme I sånne type saker, fordi at religionsfriheten står så sterkt. Og verne om denne friheten og religionens særpreg står så sterkt, at det skal veldig mye til å gå inn og regulere og styre dette. Jeg mener at staten burde kunne gjøre det. For eksempel I forhold til dette med synet på homofili og kvinnesynet. Mm. Det jo noen sånne kriterier, likestillingskriterier, at man går inn og setter at, ja, men her setter vi noen krav. Hvis dere skal få statsstøtte, så må dere oppfylle de kravene sånn og sånn, I forhold til både likestilling og I forhold til kjønnsmangfold. Ja. Men altså, religionsfrihet kan jo ha uansett om det ikke statlig støtte til trossamfunnet. Altså, ja. Det går jo ikke på bekostning av... Altså, vi vil jo fortsatt være et sekulært land med religionsfrihet, selv om på en måte, vi ikke pumper penger inn I trossamfunnet. Ja, men utgangspunktet var jo nettopp det at vi har hatt en statskirke. Det har vært så dype bånd mellom konge og kirke. Altså mellom regjering og kirke. Mellom... storting og kirke gjennom alle disse årene. At det det som har vært utgangspunktet gjennom at de privilegiene kirken har hatt, mm. at de samme økonomiske rettighetene bør man da også tilføre alle dem som ikke tilhører den statskirken. Så det har jo vært av hensyn til nettopp minoritetene, at man har hatt denne rause ordningen. Og det tenker jeg, det må jo være riktig, men man må se det I et historisk perspektiv. Det har vært en helt uløselig nesten symbiose mellom konge og kirke og regjeringsmakt I landet vårt I 1000 år. Mm. Og det interessant at når statskirken nå ble oppløst for noen år siden, 10 år siden, så fortelles det jo at kongen var jo en av de som faktisk var motstander av dette. For han så jo disse tydelige båndene som har vært, og som også har stått nedfelt I grunnloven vår, mellom konge og kirke. Mellom stat og kirke. Synes du det var en dårlig idé også, å gå fra statskirke til folkekirke? Jeg synes det var en dårlig idé, fordi at den var jo imot store deler av det folket egentlig ønsket. Husk på det at den saken om statskirken, den var ute på høring den, til alle norske kommuner, til alle norske menigheter, altså, det har aldri vært en så omfattende høring noen gang, tror jeg, før. Et stort flertall av alle de høringsinstansene, også blant kommunene, ønsket at statskirken skulle fortsette. Så dette var jo noe Trond Giske og Ine Eriksen Søreide, som den gang var leder I kirkekomiteen, det var noe de fant på. Vi selvfølgelig mange I ryggen. Selvfølgelig. Men dette burde jo være en sak, tenker jeg, som burde vært ute til folkeavstemning. Mm. Dette en typisk sak som burde vært ute til folkeavstemning. Kan det reverseres da? Hvis Kristelig Folkeparti får 45% neste valg? Nei, men Kristelig Folkeparti vil jo ha statsoppløsning de også. Vil de det? Ja, det var stort sett deler av Arbeiderpartiet og Senterpartiet var de som ivret mest for å beholde statskirken. Det interessant. Store deler av Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Altså, skal jeg si de norske urpartiene, kan man kalle det? Det kan du godt si. Ja, men det veldig interessant at det var de partiene, det var ikke de borgerlige partiene, som ville beholde statskirken. Hmm. Så, og det forteller noe om nettopp forholdet mellom folk og kirke, at jeg tror nok veldig mange I Arbeiderpartiet den gangen også var redd for at nettopp bondene mellom vanlige folk, som de kaller det, og kirka skulle forsvinne. At kirka skulle bli liksom for de spesielt interesserte. Mm. I stedet for å være en folkekirke som favner bredt. Det du tenker, jeg tror det et steg I lang retning av først koble stat og kirke fra hverandre til en folkekirke, og at det da også et sånt langsiktig mål om å kanskje defunde trossamfunn og kirken på lengre sikt, at det gjør det lettere da å ta vekk den offentlige støtten I og med at stat og kirke løst fra hverandre. Tror du, altså, vil det være lettere å få til noe sånt om 10 år, for eksempel? Hvis det målet, da?
Nei, jeg vet ikke hva som er målet. Det er vanskelig å vite hva som er målet, men hittil så har jeg jo forstått det sånn at det er stor politisk enighet om å ha en, offentlig religions- og livssynspolitikk. Det har man jo diskutert, og det diskuterer man jo i de politiske miljøene, at de ønsker en aktiv religions- og livssynspolitikk. Men den skal være, altså den kan jo bli så tolerant som vi var inne på i sted, den kan bli så utvannet, at man til slutt ikke vet hva det handler om. Mm. Men det er viktig, å ha en diskusjon om det. Jeg stiller meg åpen til å diskutere dette videre. Om hvordan dette skal både finansieres, og hvordan vi skal løse dette forholdet mellom våre politiske myndigheter og det religiøse. Mm. Hvordan disse båndene skal være. Man ser det jo fremdeles når det er store hendelser som skjer i landet vårt, så er det jo ofte, det skjer jo ofte i disse domkirkene, i Oslo domkirke, hvor både biskop og kong og regjering er til stede. Mm. Man ser jo noe av dette. Ved disse terroraksjonene som har vært på norsk jord, ja, ved store hendelser som skjer i landet vårt, så ser man jo at regjering, storting og konge og kirke opererer sammen. Og at da har kirken fremdeles dette, denne rollen, så å si, ved å være en felles arena. Da. Det er liksom sånn, hvis jeg hadde stått liksom på, skal jeg si, kirkesiden, så hadde jeg så tenkt sånn, det er interessant å se at når folk trenger det kirkelige rom, da vil de bruke det kirkelige rommet rundt liksom de store tingene i livet, om det er terroraksjoner eller personlige. Da er det helt naturlig å bruke kirkens rom, men, ellers resten av året så skal man liksom distansere seg litt fra det rommet, og det skal liksom være noe annet, være noe separert. Men det er litt interessant når følelser, de store nasjonale følelsene kikker inn, så er liksom det en helt udiskutabel ting at vi samles i kirkerom og liksom rundt med de store anledningene, så er det da er, skal vi si, kirken mer enn god nok, og da skal fasilitetene brukes, mens resten av året så har man mye mer, skal vi si, kynisk eller mye mer objektiv greie rundt det, når liksom følelsen har fått dempe seg litt. Så det er sånn, jeg vil tenke liksom at kirken utnyttes litt da, av samfunnet og av politikere og folk også liksom til at den kan brukes når vi trenger den, men så har vi ikke lyst til å forholde oss til den ellers på året, da, fordi de greier seg selv. Det er litt, nesten si det der. Ja, men så kan du samtidig stille spørsmålet, hvor skulle man da hatt disse fellesarenaene ellers? Ja, ikke sant? Skulle man hatt i en gymsal, eller skulle man hatt det på samfunnshus? Eller? Ja. Kirken er jo for det første en tusenårig historie bak seg, men det er jo også et rom og et sted som jo nettopp kan berøre folket, som vi var inne på i sted. Det er jo et rom og et sted som jo virkelig setter i gang noen andre følelser og tanker jeg så, enn å sitte i en gymsal eller å sitte på samfunnshus. Med musikken, med kunsten, med inntrykkene som er i et sånt type rom. Det er klart at det appellerer oss til oss på en litt annen måte, tror jeg. Det er pussig hvordan altså man søker kirkerommet, men man er litt sånn avvers mot selve innholdet. Altså, eller mange, kanskje flere unge sånn type, distanserer seg liksom fra innholdet, men vil gjerne ha fasilitet, altså være i rommet. Det er liksom den, og der tenker jeg sånn der, det er helt innledningsvis det jeg synes er det mest sånn forkastelige, og det fra utsiden og sånt, og jeg ser for eksempel når folk skal gifte seg og danser ut av kirken til Michael Jackson og sånt, og da tenker jeg at dette er gått for langt da. Altså, hvorfor har ikke noen satt ned fotene for det her? Hvordan skal man liksom, jeg synes kirken er liksom blitt så tolerant for alt, liksom, at de lar seg liksom herse med en type av hva folk vil ha og dandere, liksom, modifisere seremonier og tradisjoner, og så danser de seg ut til Michael Jackson og popmusikk. Tenk at ett sted må grensen gå. Altså, for der går toleransen. Liksom, der tror jeg kirken har hatt mye på å liksom være litt mer konsekvent og litt hard da.
på det, det kanskje, ja, det, kan man dra så langt at har kirken lagt seg litt på rygg, rett og slett? Jeg tenker jo at alt som berører livet vårt, alt som handler om livet vårt, på godt og vondt, det hører jo også hjemme I kirkerommet. Hvor ja, går den grensen? Jackson, ja, men hvor går den grensen? Må vi høre på Michael Jackson? Kan, nei, kan vi, høre på Michael Jackson vi må ikke det. Vi må ikke det. Etterpå? Nei, vi må ikke det. Men jeg tenker at alt som berører livet vårt, handler, som livet vårt handler om, hører hjemme I kirka. Hører hjemme I kirkerommet. Der kan vi komme med hele vårt, oss. Hele livet vårt, på godt og vondt. Altså, Jesus var jo ikke redd for noe som helst. Han satte jo ikke grenser, han satte grenser overfor maktovergrepet. Og det viktig. Var Jesus fryktløs? Var han redd noen ting? Var han fryktet døden litt? Han var jo redd selvfølgelig for døden, han som alle vi For døden noe merkelige greier som vi ikke helt skjønner. Han var nok redd for å dø han også. Men I livet var han jo ikke redd. Han gikk jo I klinsj han med lederskapet. Med de som jo hele tiden undertrykket folket. De gikk jo han I klinsj med. Han opponerte jo mot det. Han var jo, nei du verden, der har kirka noe å lære. Mm. Ved å gå mot makten. Kanskje, kanskje kirken har begynt å se liksom, konturen av sin egen død, at, den, at frykten har kommet inn I, sivet inn I korridorene. Ja. Men hva ditt forhold til døden? Frykter du døden? Tenker du på døden nå som du eldre? Jeg har tenkt mye på døden I det siste, for det første at jeg begravde min egen gamle mor. Hun var 93 år. Og det var jo spesielt det å miste sin mor etter så mange år. Da kom jo døden veldig nær. Veldig nær. Og jeg begravde også, for ikke så lenge siden, en god venn av meg, bakeren I Lom, som jo mange sikkert kjenner. Han var bare 55 år, døde av kreft. Og da kommer du veldig nært innpå. Veldig nært. Og da ser jeg jo og opplever jo at døden den jo veldig brutal. Og den så ugjenkallelig, altså den så definitiv. Når et menneske blir borte, så blir det borte. Mm. Nå har jeg ikke liksom min gamle mor å ringe til, jeg ringte henne hver dag. Hvem skal jeg nå ringe til? Hun borte. Alle de små og store tingene, de det ødelegger jo døden. Derfor står det jo I skriften nå at døden jo den jo vår verste fiende. Den det. Hmm. Så jeg tenker mye på det, men jeg nok litt yrkesskadet, for det klart at jeg har jo holdt på med dette I over 30 år og begravd folk, og jeg tenker nok mer enn andre på det dette på grunn av jobben min. Men jeg har like lite svar som du eller andre på hva skjer når vi dør, eller hva skjer med oss etterpå. Eller. Det jo et mysterium, rett og slett. Det mest fascinerende, eller det jeg tenker ofte på død som en, og vrilig på å se det som en drivkraft. Da. At det spesielt disse spørsmålene som jeg synes helt absurde, det her med å forlenge menneskelivet så lenge som mulig. Hvor lenge kan mennesket leve? Kan vi leve for alltid? Kan vi leve 200-300 år I en sånn type teknologi og kunstige ting? Mm. Og så det jo noen som har sagt sånn type, men eller grunnen til at vi står opp hver morgen og faktisk gjør noe, fordi at vi skal dø. At hvis vi ikke skal, hvis vi aldri skal dø, hva faen poenget med at jeg står opp I dag da, og gjør noe som helst? Jeg skal jo leve for alltid. Jeg har jo ikke noe hast med å få gjort noen ting. Jeg trenger ikke å ta kontakt med folk. Jeg trenger ikke å få gjøre noe bedre ut av livet mitt. Altså, det kommer til å surre gå I tusenvis år fremover, men I og med at døden ligger der som en først og fremst underbevist ting, så driver det jo oss fremover til at vi vet at tiden vår tilmålt. Og at det gir oss en ramme og en slags tidslinje hvor vi vet at vi må utnytte tiden til det fulle, da, og det jo det egentlig funksjonen til død
gjør som kan vi si her, som litt av litt positiv art da. Ja. Ja. Husk at du skal dø, ikke sant? Det noe med... Men ellers, hvis vi går og tenker på det hver dag, så blir vi jo gærne også. Altså, jeg tror det ligger som en underbevisst kraft, altså, at vi faktisk gjør ting, at, at hvis alternativet var at hvis vi levde for alltid, så kanskje ikke vi hadde... Ja, men jeg tror det hver gang vi opplever døden i nære relasjoner, at vi får den der spesielle påminnelsen om hvor sårbart livet er og hvilken grense livet har. Mm. Og det hører jo veldig mange snakke om, ikke sant, når de har opplevd dødsfall i nære relasjoner, at de da begynner å tenke helt annerledes på hvordan de nå skal leve videre. Ja. Det er veldig interessant, altså, at det blir en sånn aha-opplevelse. Nå må jeg begynne å leve helt annerledes. Mm. For nå ser jeg jo at døden kan komme rett og slett som en, ja, den kommer jo som en tyv. Ikke sant? Ja, husk at du skal dø. Det noe med å være bevisst hver eneste dag, og jeg tenker på det selv når jeg blir eldre og nå selv også, at dette med å kunne stå opp hver morgen og være noenlunde frisk og oppegående i huet. Og, setter pris på det. At jeg setter pris på det. Mm. Og at de små tingene betyr mye mer nå enn da jeg var 40 eller 50, ikke sant? Altså at det noe med det med å sette pris på ting, altså det der, hvorfor er det så vanskelig for oss å sette pris på det vi har? Fordi jeg gjør sånn skal si, filosofisk øvelse på det hele tiden. Sånn der, for eksempel jeg jogger, jeg skal ikke gå rundt og si at jeg går rundt og tenker sånn, disse store, vakre tingene hele tiden, men tenk sånn, fy fader, hvis jeg ikke hadde, det tenker jeg av og til når jeg jogger sånn, hvis jeg ikke hadde hatt bein, eller så på en måte, hvis jeg ikke kunne løpe, tenk deg hvor mye jeg ville drømt om, og kunne faktisk gjøre det jeg gjør nå. Ja. Og hvis du på en måte mangler fingre, armer, noe, et eller annet sånt, bare med kroppen din, at det, sånn, det er så vanskelig å sette pris på de tingene du har rett foran deg, helt til du mangler det. Ja. Det er pussy. Det er det veldig rart. Det er det. Og jeg tenker at desto eldre du blir også, så setter du mer pris på de små tingene også. Mm. Altså ikke bare de store tingene med helse, og, men de små tingene at du må være fornøyd med det du har, rett og slett. Det der evige jaget av hele tiden, materielle goder, og større hus og hytter og båt og alt det gjerne. Altså, det materielle driver oss jo bare, ja, vi blir jo ikke noe mer lykkelige. Vi gjør jo ikke det. Norge skårer jo ikke akkurat på sånne lykkebarometer. Bestandig, vi gjør jo ikke det. Selv om vi er et av de rikeste landene, så skårer vi jo ikke akkurat på lykkelig, på å være så lykkelige. Men hva er lykke, ikke sant? Og hva er det som gjør livet verdt å leve? Hva er det som er viktig? Og jeg, etter å ha snakket med masse folk opp gjennom årene, så er det jo det hele tiden bunner i, eller kommer tilbake til, det er jo at det folk leter etter, og det folk drømmer om, det er jo rett og slett kjærlighet. Det er så enkelt og så vanskelig. Det er å finne noen som du kan være glad i, noen som elsker deg, og noen som kan si til deg at de setter pris på deg. Det er jo det som driver og mange av drømmene våre fremover. Og veldig mange har forhåpninger om. Og så blir man jo lei seg fordi at man ikke klarer å få det til. Eller at man mislykkes. Mm. Men jeg ser jo at det er det veldig mange mennesker strever med, og det er det veldig mange folk lengter etter og håper på og drømmer om. Det er jo kjærlighet. Mm. Det er at noen som er glad i meg, noen som kan si det, noen som tar vare på meg. Ja. Du må jo også ha møtt veldig mange foreldre som har mistet barn. Ja. Hva er det noen fellesnevnere? Er det noen som går igjen sånn type hvordan de ser på livet etter det? Det verste jeg kan se for meg er jo å miste sitt eget barn. Hva er det noen som på en måte kan du samle, liksom, har du liksom noen større tanker rundt liksom, å snakke med foreldre som har mistet kjæreste de har? Hva de tenker om det, og hvordan de håndterer det?
det er jo bare en bunnløs sorg. Går det over? Nei, det tror jeg aldri går over. Sorgen kan jo minske, ikke sant? Det er som et åpent sår, det kan nok bli litt sånn mildere, og det kan, du kan liksom sette på et plaster, kanskje, ikke sant? Men det går aldri over. Fordi den, jeg blir så, jeg synes det er så irriterende når folk sier at det er en mening med alt. Det er en mening med alt, det er noen som sier at, men nei, det er ikke det. For noe er rett og slett meningsløst, og noe er veldig dypt urettferdig og ubarmhjertig, og det er for eksempel å miste et barn. Det er totalt meningsløst. Det finnes ingen mening i det, og det er bare veldig urettferdig og ubarmhjertig. Og det må jeg si som prest, og jeg har ikke noe annet å si, enn at det oppleves sånn, og det er sånn. Jeg ser ingen mening med det. Og det eneste vi kan gjøre som fellesskap og som venner, nabo og familie, det er jo å være til stede og prøve å hjelpe så godt vi kan. Bare å være der. Jeg trenger ikke si så mye, men bare det å være til stede. Jeg synes det er ekstremt. Jeg har jo to barn selv, og jeg ser jo for det som er det verste mareritt man kan gå igjennom, og så har jeg litt mørk, men også litt sånn pussy, tenkt veldig sånn filosofisk over akkurat det der med hvis man tenker litt benært på det, at hvis man ikke hadde hatt et barn i det hele tatt, at det er null, og så har man, la oss si, ett barn, for å gjøre det enkelt, og mister det barnet, ville det da vært bedre å ikke ha et barn? Eller få oppleve de årene man hadde med det barnet, selv om det døde tidlig? Den filosofiske øvelsen her synes jeg er helt jævlig, men den er... og lar det seg sammenligne, men det er jo interessant på en måte, det der med å ikke ha opplevd å ha et barn, versus det med faktisk ha 10 år med barn. Ja. Ja. Veldig vanskelig filosofisk dilemma. Hva tenker du? Men jeg tenker nok at et hvert liv er jo, har jo en verdi. Og det må jeg jo si, til mennesker som da har mistet barn i dødsfall, at det livet har jo også en verdi, selv om det varte kanskje bare noen timer, eller noen dager, eller noen få år, så var det også et verdifullt liv, et menneske, skapt i Guds bilde. Men det som er urettferdig, det er jo at et menneske da kan leve i 90 år, og et menneske da lever bare 2 år. Det er uretten, og det er det meningsløse. Men sånn er det jo. Livet vårt er jo urettferdig på mange måter. Det er jo bare å se rundt seg. Enten det er i Norge eller i verden, så ser man jo enda tydeligere at livet er utrolig urettferdig. Tror du velstanden gjør at vi takler urettferdighet dårligere, at vi har... Vi lever jo, vi kan jo si at det var mer spennende å leve for 100 år siden, 200 år siden, 300 år siden, men vi lever jo i den tryggeste tiden, hvis vi ser bort liksom, selvfølgelig, det er pussy å si det når liksom, det kriges i Ukraina og så diverse andre steder i verden konstant, men vi lever jo i en tid hvor liksom, man opplever minst mulig smerte, man har sikkerhetsnett, det er tryggere enn noen gang gjennom historien, men likevel så er det takler vi kanskje urettferdighet mye, mye dårligere nå enn før, hvor det rett og slett var, man var kanskje mer vant til at verden var urettferdig nesten til deg hver eneste dag, med tanke på mattilgang, hvert tredje barn døde, og så videre. Ja, og samtidig med det er det jo en slags, at vi lever i en tid hvor vi er så utakknemlige også for det vi har. Altså at denne materialismen og det at vi har det så bra de aller fleste gjør oss utakknemlige og litt blinde for at blinde rett og slett for at å kunne se andre mennesker også. Fordi at vi blir så opptatt med vår egen sfære også.
at vi glemmer det der å se ting i en helhet og en større sammenheng. Og det tror jeg er noe av det som er velferdssamfunnets virkelig skyggeside, det at vi blir så opptatt av det materielle og at vi ikke klarer å se uretten som rammer vår nabo. Eller diskrimineringen som rammer vår nabo, eller ja. Evnen til fellesskap, altså evnen til å sette seg inn, altså jeg liker godt det ordet empati, for det handler om en evne vi har til å sette oss inn i hvordan et annet menneske har det. Og den evnen tror jeg veldig mange mister i vår tid. Mm. Evnen til å sette seg inn i, ja, rett og slett, hvordan du har det. Klarer vi det? Klarer jeg det å sette meg inn i det? Altså, jeg kunne jo hatt 100% jobb bare ved å gå rundt og besøke folk og høre på folks livshistorie. Mm. Da hadde jeg hatt 100% jobb. Og jeg trengte egentlig ikke si noe som helst. Jeg kunne bare gå inn i et hjem, sette meg ned i stua, ta en kopp kaffe med vedkommende, og sitte og lytte. Mm. Da hadde jeg hatt 100% jobb. For det er et sånt enormt... det er så mange mennesker som savner det å ha noen å prate med. Savner noen å kunne fortelle livshistorien til. Jeg har opplevd det av og til når jeg har vært ute og reise, og noen har gjenkjent meg, og som sitter ved siden av meg på flyet eller hvor som helst, og så plutselig får jeg hele livshistorien til vedkommende. Mm. Og jeg får den uten filter til meg. Og jeg har ikke bedt om noe som helst, men bare de ser at jeg er meg og at jeg er en prest, så plutselig så får jeg hele livshistorien deres. Og det forteller meg jo at folk har et enormt behov for å fortelle livshistorien sin. Mm. Men så er det ingen som hører på dem. Nei. Så jeg kunne hatt virkelig full jobb her bare ved å høre på folk. Det høres jo ut som en TV-program. Det å sette seg på toget og bare få... Ja. Men altså, ligger det... Igjen, nå tar jeg bare steg ut og zoomer ut igjen, for det er alltid en... Jeg tenker jo alltid... finnes det også et... Selvfølgelig, altså, hvis du er den eneste igjen, hvis du er 90 år gammel, så er det selvfølgelig begrenset hvor mange venner og bekjente og sånn type relasjoner du har igjen, kanskje annet enn din egen familie, forhåpentligvis. Ja. Det sier også litt om på en måte, poenget med viktigheten med familien når du blir gammel, at liksom, det er en ting som på godt og vondt står der og er alltid der til stede, eller i forbindelse på det på et eller annet vis, men er det også en påminnelse til kanskje mennesker i 40-50-årene at for 20-årene har vi en haug med relasjoner. Vi kjenner så mye mennesker, og vi har forskjellige kjærester og frem og tilbake og ut og inn. Og, vi har tenåringsvenner, og vi får nye kollegaer og alt mulig sånt, men kanskje spesielt 40-50-årene, er det ikke en idé da å begynne å, skal vi si, også finne de virkelig sterke relasjonene sine og sørge for at man litt sånn som å ta vare på kroppen sin, at man også tar vare på relasjonen, til at den dagen du blir 70, 80, 90, at du faktisk har folk rundt deg til å prate med, at du ikke ender opp ensom og ikke har noen å fortelle frustrasjonen eller historien din til. Altså det er litt eget ansvar der også 30 år frem i tid. Det er tilbake i tid, tenker jeg. Ja, absolutt. Og der er det nok litt forskjell på oss menn og kvinner, for jeg ser jo at veldig mange kvinner takler for eksempel det å bli alene etter både skilsmisse og dødsfall mye bedre enn mange menn gjør. Ja. Og det er fordi at mange jenter og kvinner har et helt annet nettverk enn det mange menn har. Mm. De har gode venninner, eller relasjoner som de jo pleier gjennom hele livet. Og det er interessant, den kjønnsforskjellen der. Jeg har sett det spesielt ved samlivsbrudd, hvor jo mange menn blir rett og slett de blir deprimerte, de går inn i en sorg rett og slett, og blir dypt deprimerte og distanserer seg ytterligere fra liksom det sosiale. Ja, skammer seg og blir isolert og blir enda mer alene, rett og slett.
jeg har også opplevd at menn i denne situasjonen blir så dypt deprimert at de tar sitt eget liv. De klarer ikke lenger å leve med det, den følelsen av å bli forlatt, rett og slett. Og hadde vi da som menn hatt et kanskje sterkere fellesskap rundt oss, bygd opp de relasjonene som jo mange jenter gjør, så hadde vi kanskje klart det bedre. Jeg hører jo veldig mye som det snakkes jo mer og mer om, og kanskje det har en effekt i seg selv, men er det rett og slett biologisk? Kan man si at det bare sånn, er det bare sånn menn er? Altså uansett hvor mye vi sier sånn, snakk med folk, ja, du kan unngå veldig mye personlig tragedie liksom, hvis du som mann tør å åpne munnen din, eller være ærlig, eller ta kontakt med mennesker, men det er jo et eller annet i biologien vår som er sånn, litt sånn som vi ser sånn, enkelte firebente dyr i sånne naturdokumentarer, at de tar halv mellom beina og stikker et eller annet sted ut i skogen, og visner hen liksom ut i naturen. At det må jo være noe i biologien også. Nå er jeg på John Peterson, som er veldig sånn type at menn liker ting, og kvinner liker mennesker, i veldig sånn makroperspektiv generalisert. Da, at det er noe med oss menn sånn biologisk, at det faller ikke naturlig for oss å gjøre det kvinner gjør på det sosiale fronten, da. Det har jo vært gjort en del undersøkelser i forhold til hva er det som, hvorfor drar kvinner fra oss menn ved samlivsbrudd? Hvorfor gjør de det? Og veldig ofte så ser man da at det handler om dette ene ordet tydelighet. Altså at de etterlyser mer tydelighet i menns kommunikasjon. Altså at vi er kanskje for dårlige til å sette ord på hva vi tenker og føler og mener. Vi tror kanskje at partneren vår er en tankeleser, men de er jo ikke det. Sånn at mange menn må kanskje øve seg i den evnen til å åpne kjeften. Det er vi som er tankeleseren. Ja, det er menn som er tankeleserne i forholdet. Ja, det kan du si. Men det er jo interessant å høre jentene da, forklare dette, eller fortelle hvorfor de forlater oss. At det handler mye om tydelighet i kommunikasjon. At vi er for dårlige til det å sette ord på ting, og forklare ting, og fortelle hvordan vi har det, eller hva vi ønsker, eller hva vi forventer. Det er vanskelig. Altså. Det er vanskelig. Det er veldig interessant, men og det handler ikke bare om biologi, for jeg tror at det er noe man kan lære seg, det er noe man kan øve seg i, det å bli mer tydelig. Alle ser jo liksom sin egen strenge far oppi det her, som på en måte sånn taus, snakker ikke liksom, i hvert fall sånn, min foreldregenerasjon, ja. Sånn, også oppover sånn, snakker ikke om følelser og den type ting og sånn der. Og det er et eller annet sånn der, dette blir veldig fra mitt hold, jeg vet ikke om flere kan kjenne seg, men dels man som mann også skal begynne å kommunisere og åpne seg opp og snakke ærlig. Sånn. Det er et eller annet sånt, det føler jeg bittelitt mindre mann kanskje, du har kanskje, i hvert fall ideen å liksom være litt sånn, der, litt sånn robust, traust mann som tåler litt motstand og liksom, rister av seg, skal ikke... Ikke som fotballspiller ligger og vrir seg ned i gresset, men at du tåler en støyt, og liksom, det er ikke så nøye. Du er ikke så opptatt av de små tingene, og du blir ikke brakt, liksom, du faller ikke ut av balanse av sånne små emosjonelle ting, men sånn, i det man begynner å åpne opp hele den greia der, så blir man jo emosjonell, og så føler man seg rett og slett kanskje litt mindre mann. Og det er mye, det kan jeg kjenne meg litt inn i, og det er, sånn, det er ikke noe gøy. Liksom, er det noe du har lyst til å være som mann, så har du lyst til å være mann. Ja. Du har ikke lyst til å skru ned liksom mannebarometer liksom ned på 60%, du vil være på 90%. Ja. Men det er jo kanskje den øvelsen man må gjøre da. Ja, men det er jo interessant det at de som tar livet sitt i Norge i dag, selvmord, det er jo unge menn. De er jo overrepresentert i den statistikken. Unge menn. 10-årene? 20-årene? Ja, litt eldre også. Og vi så det jo spesielt etter finanskrisen. Menn som jo hadde gått opp, ikke sant, i standard og økonomisk suksess, så går firma konk. Mange av de mennene tok livet sitt. Og jeg fortalte nå i stad om veldig mange samlivsbrudd, hvor også menn takler det
veldig mye dårligere enn kvinner. Og det, det illustrerer jo at vi for dårlige til nettopp det der å sette ord på følelsene. At vi fortrenger følelsene. Og så blir det til slutt en sånn trykkoker som til slutt eksploderer. Og da tenker jeg det bedre at vi da letter litt på det trykket underveis, enn at vi bare liksom fortrenger og fortrenger og fortrenger og fortrenger. Mm. For til slutt så vil det vil poppe frem. Enten vi da blir veldig deprimert, eller rett og slett tar livet sitt. Det er jo veldig dramatisk, ikke sant? Det blir jo mye mer dramatisk enn om vi hadde klart å lette litt på trykket underveis. Jeg pleier ofte å tenke på som skogbranner, at jo flere skogbranner du forhindrer, sånn når mennesket skal hele tiden redde naturen, så bygger vi da egentlig opp den større skogbrann en eller annen gang i fremtiden. Så hvis vi hadde latt skogene brenne bittelitt, sånn som de er ment å brenne litt her, ja. Litt sånn som konflikter i et forhold, da, hvis du tar liksom de her rundene og diskusjonene, ja. Og derfor jeg tror sånn, man tenker også når det par som krangler litt mye, så er det sånn åpenlyst og sånn, ja. Så, dette her var jo ikke lenge, dette her, disse her krangler du hele tiden, er uenige hele tiden, og de er jo aldri... Men de også virker også sånn litt anekdotisk, kanskje virker sånn robuste også, da, for jeg tror det der med en gang du tar mange uenigheter og fighter og litt sånn diskusjoner jevnlig, så lar du de små skogbrannene gjøre det de skal gjøre, og så akkumulerer du ikke opp til den her gigakrisen som gjerne liksom, kanskje prisen av å være konfliktsky over veldig lang tid, bare sånn, kommer det bare en kjempekrise etter hvert da. Ja. Tror vi alle har vært der kanskje. Ja, absolutt. Da er det interessant. Ja. Men det kan læres. Jeg mener fremdeles at man kan lære å bli mer åpen og bli flinkere til å sette ord på hva vi tenker og føler og mener. Hva er første steg da? Altså er det bare å tørre, eller må det gjerne skje noe? Så for at det sånn... Du vet, åpenhet, tenker jeg, er veldig nært knyttet med ordet tillit. Mm. Og har jeg tillit til en person, så skaper det åpenhet. Sånn at jeg tror det handler veldig mye om det der å skape rom for det, hvor det er tillit, hvor vi kan stole på og ha tiltro til hverandre. Men jeg opplever det. Da tenker jeg at åpenheten også kommer. Men tror du det? Altså, for det virker som de fleste som er i en sånn relasjon eller parforhold, altså, de har vel tillit til hverandre, men det er vel gjerne sånn at den ene parten ikke orker å prate så pokkers mye med den andre. Altså, det er sånn, hva skal man prate om? At det liksom nesten må skeduleres litt, altså, skal man ha en åpen prat? Altså, det tror jeg det er mange som bare sånn, må vi kaste oss ut i dette ubehagelige opplegget her nå? Nei. Vi har jo tillit til hverandre, liksom, den ene er borte en helg, den andre helg, men sånn, ja, spørsmålet er det, men jeg lurer på om vi har så mye tillit til hverandre. Det er det jeg lurer på. Jeg begynte å lure på det om det er det som er noe av bakgrunnen til at veldig mye går gærent, mange samliv går i stykker, at den tilliten fra bunnen av mangler rett og slett. Tiltro, det å stole på, jeg lurer litt på det. Men hva var de større tankene rundt her? At du tenker at tillit er forvitrer mer og mer da? Det er liksom bare i prat med mennesker liksom, som du møter da, altså du får en følelse av det? Ja, det er jo erfaring i møte med samtale med folk, at jeg sier det jeg gjør. At det er det jeg senser, det er det jeg opplever gjennom de samtalene. At det veldig ofte handler om en sånn mangel på tillit i bunn til hverandre. Og det henger ofte da sammen igjen med åpenheten, at man er ikke åpen nok. Kan det være man setter noen grenser, ikke sant? Altså, jeg tør ikke åpne meg, fordi at da blir jeg også sårbar. Og hvis jeg viser min sårbarhet overfor deg, ja, men så kan jeg jo lett bli angrepet, ikke sant? Da er det et punkt som er veldig svagt hos meg, på mange måter. Sårbarhet og svakhet henger jo ofte sammen. Mm. Men jeg tenker jo at desto mer sårbar jeg kan vise deg, desto mer, så å si, svak jeg kan vise mine svake sider, jeg tenker at det egentlig bare er tillitsskapende. Jeg tror det skaper tillit, ja. Men vi er så redde for å vise den der
sårbarheten, tror jeg, i forhold i relasjon med andre mennesker. Vi skal ha den der masken på oss hele tiden. Vi skal vise at vi klarer ting, vi er sterke, ja. Mens bak den masken så er det ofte en helt annen person. Bak de rollene vi har, så er det ofte en helt annen person. Og jeg tenker at sårbarhet og svakhet, kan jeg vise det overfor den andre parten, ja, men så er jeg overbevist om at det vil skape tillit. Det er det som er tillitsskapende. At vi kan vise hverandre også sårbarheten. Men vi gjør veldig sjelden det. Hvordan praktiserer du det her selv da? Får du det til å vise sårbarhet selv? Jeg har prøvd mange ganger. Jeg har skrevet en del om det i bøkene mine. Jeg snakker om det da jeg holder foredrag. Men jeg har ikke vært like flink i mitt private liv, i mitt eget liv. Jeg har jo ikke det. Men jeg må øve meg i det. Men jeg er ikke redd for å si at jeg tar feil, eller at jeg har gjort mange dumme ting i livet mitt, eller at jeg er svak på mange punkter. Og jeg blir jo egentlig, desto eldre jeg blir, desto mer tvilende blir jeg også. Ikke sant? Jeg blir jo mer usikker på ting. Ikke sant? Jeg er ikke lenger så skråsikker som jeg var når jeg var 30 år og hadde svar på alle spørsmål. Ikke sant? Du blir jo mer tvilen, og du blir mer usikker og utrygg kanskje, og dermed så åpner også sårbarheten seg på en helt annen måte. Kanskje det har noe med alderen, jeg vet ikke. Pussis, jeg tenker alltid overfor barn og unge som alltid ser liksom ut som jeg vet hva jeg driver med. Jeg kan ikke drive og vise for at jeg er usikker og sårbar. De sier seg opp til meg at jeg er jo den som skal ha svaren og peke hvilken vei hvis det skal komme oss ut av den brennende bygningen på en måte. Altså. Ja, det er sant. Det er jo sant. Rolle-mix-up det der. Det er ikke alle situasjoner, men nå tenkte jeg primært i forhold til din partner. Ja, ok. Ja, eller hvis man har en partner eller en relasjon, så er det klart at for at det skal kunne funke og fungere, så tror jeg det at, og tilliten som jeg snakker om, at det handler i veldig stor grad også om å kunne tørre vise sin sårbarhet. Mm. Det skaper tillit, tror jeg. I den relasjonen. Ja, nå er altså folk ikke, det der med tillit, altså, er det sånn at kjenner folk hverandre egentlig godt nok? Altså sånn type, nei. Altså det tar jo langt, altså, det er jo litt sånn der typisk sånn der 30-åringer som har så har vært single, og så møter de en annen 30-åring. Ja. Så lager de barn, for de må jo ha barn da. Så sånn, de lager barn etter et år eller to, men det tar jo pokker meg om ikke ti, hvor lang tid tar det egentlig å bli kjent med et menneske da? Altså det tar ikke det i hvert fall 10-15 år da? Ja. Hæ? Det tar lang tid. Men jeg har jo også opplevd par og relasjoner hvor man har en sånn umiddelbar connection nå, ikke sant? Som jo på sett og vis forteller at de nesten fra dag én følte at det bare passet sammen. Det var et eller annet som stemte totalt. Kjemi og verdier i måten å kommunisere på, alt liksom. De følte at de var ett på et sett og et vis. Og det er jo fascinerende å møte sånne mennesker. Mm. Men for de aller fleste så tror jeg det var rett at det tar lang tid å bli kjent med andre. Ja, jeg tror det tar lang tid. Jeg leste en fascinerende dramaturg som skrev en bok som heter Love is a Story. Mm. Og han mente da at vi tiltrekkes av hverandre gjerne som type av hva slags situasjon vi er i samtiden. Da. At hvis jeg hadde vært en narkoman, og jeg møtte en jente som hadde et veldig sånn type, hun har lyst til å hjelpe meg, og jeg har lyst til å bli hjulpet, så får vi en veldig sånn sterk kjærlighetsrelasjon på det. Men når den historien er over, at jeg er rusfri og en suksessfull entreprenør, og hun har blitt ikke fått noe progresjon på livet sitt, eller at det liksom, den historien vi begynte med endrer seg, så forandrer det også på en måte det kjærlighetsaspektet, som gjør da at når folks kjærlighetshistorie endrer seg fordi den startrelasjonen blir noe annet, så er det også på en måte en stor utfordring. Kan man da bære videre på den kjærlighetsresponsen? Og det er sånn, alt liksom typ et vold, noen finner kjærlighet i vold, hvis du tar vekk volden, kan man fortsette forholdet da, eller er det helt dødt?
Och det är sån den och det är många som upplever det tror jag som har bytt sammen i 10-årene eller begynnelsen av 20-årene att de förändrar sig när de kommer i 30-40 år och så är sån det är inte den samma kärlekshistorien som de började med som det är nu och det tror jag också kan vara många såna orsaker att folk går fra varandra att de förändrar sig. Ja, ja, de förändrar sig. Det är klart man gör det. Man förändrar sig undervejs. Men då är det nog med jag lärde en gång av en samlivsrådgivare att att det är liksom tre ting som måste vara på plats för att man ska kunna klara och hålla fast i förhållande eller relation. Det ena är begär. Det där och jobba med och behålla begär, hängivelsen, inte sant det där ja, sexualiteten, att det är viktigt. Mm. Och det andra är sa hon att det är noe med att ha ett felles projekt. Alltså det där att ha noe noe som vi kan ha sammen, noe vi kan göra sammen eller stå för noe sammen eller ett eller annat. Och det är ju klart att det är ju många som bor sammen men de lever ju inte sammen. Mm. Och det är stor forskel på det men har man då ett felles projekt så kan det vara med på att och göra att förhållandet vill vara. Mm. Och så säger hon så må jag ju vilja den andra något gott. Jag må ju vilja den andra något väl. Att det är kanske sån jag vet inte, men jag syns det är en, kanske det är en ålrätt uppskrift på hur man kan få en relation till att vara. Mm. För det är ju det som är utmaningen för de allra flesta av oss, det är ju hur ska min kärleksrelation vara? Hur ska jag hålla mig lika? Det hörs ikke ut som hun hadde pusset opp med partneren sin hun samlet. Nei. Det er ikke det, det store fellen. Men, nei, men det er jo noe med hva man, ikke sant, det er jo noe med hva man, du vet, det er mange som sier det at veldig mye av kommunikasjon i mange relasjoner handler om en sånn informasjonsutveksling. Mm. At det er det vi holder på med når vi lever sammen. Jeg i dag henter jeg unga i barnehagen, i morgen er det du som lager middag. Vi driver og informerer hverandre. Det er en måte å kommunisere på som veldig mange parforhold driver med. Mm. Mens en kommunikasjon på et litt dypere plan, som liksom går litt under det der informasjonsgreiene, den vil jo gå inn på det som vi snakket om i sted, om å være tydelig i forhold til hva man føler og tenker og mener. Da er man på et litt dypere plan. Og det er det kommunikasjon handler om. Det der er jo, ja, som jeg var inne på, som jeg elsker, og jeg elsker det ordet berøre. Det handler jo om å berøre et annet menneske. Klarer jeg det? Ok, da kan det være kanskje et håp om at den relasjonen varer. Mm. Kanskje. Jeg vet ikke. Det er et sånt tips også for, sånn der, for, å, jeg tror også for å lage mer meningsfylte samtaler. Jeg tror mange kan kjenne seg en sånn type at du først prate med partneren, og det kan også være på venner, at man sitter og tenker, faen, vi snakker egentlig bare om veldig overfladiske ting, vi snakker liksom bare om andre mennesker, eller sånn. Mm. Og det er sånn, jeg så en som lagde en liksom trappeting på det, og ja. Da kunne du egentlig lagt det du sa i sted, det som typ, det er sånn, det er mest sånn, det mest grunnleggende sånn, som, måte, som ikke har så veldig mye sånn samtaleverdi, er kanskje informasjon, du henter barnehagen, handleliste, ja. Og så er det det å snakke om andre mennesker, eller sånn type sladderting, ja, altså litt sånn, litt sånn lavmålsting. Og så er det da nivå 2, snakke om hendelser, events, altså ting som har skjedd, altså ting i nærmere. Og så er det det øverste nivået som denne filosofen har ment liksom, var det beste nivået hvis du kommer opp dit. Så det er da du har det mest meningsfylte samtalen, det er å snakke om ideer. Større tanke, altså ja. Hvis du kan ha en idésamtale med vennene dine eller altså, ja. Løfte opp samtalen opp dit at det handler noe mer om bare hva som skjedde i helgen og, med mennesker, man skal selvfølgelig snakke om det også, men hvis man kan løfte samtalen helt opp dit og snakke med ideer, så har man tror jeg, en start på veldig mange interessante, gode samtaler med sine nærmeste da. Ja, det er enig. Ja. Er det et bra tidspunkt å runde av podcastbålet? Det synes jeg. Ordene, de meget kloke ordene der. Ja, og ja, klokka er jo snart 12. Ja, ja, herregud, vi har jo satt ny podcastrekord nå. Wow, wow. Du må si tusen takk for praten da. Du, bare hyggelig. Det var veldig interessant. Ja, i like måte. Det var det. Det var mye vi kom innom. Ja. Ja. Helt på tampen da, blir du biskop i Hamar nå, eller? Nei.
Det kan du jo selv tenke deg, at jeg alt for både frittalende og kontroversiell. Men du en kandidat? Det folk som har foreslått meg. Akkurat, det sånn det hyggelig. Ja, det hyggelig. Det veldig hyggelig å bli foreslått. Mm.